Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg vise dere rommet mitt. Dette er en collab med Laila, som jeg linker kanalen til i infoboksen under. Hun har også filmet en roomtour av rommet sitt, så for å gå over og se på videoen hennes, så kan dere klikke på linken i infoboksen. Men dette er altså da rommet mitt. Jeg har ommøblert litt i det siste, så det har blitt litt forandringer. I hjørnet her så står bare en stol og en tom bokhylle som vi har fjernet fra kjøkkenet, som jeg ikke helt vet om jeg skal ha på rommet mitt enda, selv om det hadde gitt meg litt mer sånn muligheter til å sette ting vekk, men jeg får se hva jeg finner ut av. Så har jeg den hjemmesnekra pulten min fra IKEA, som jeg bare har brukt to sånne nattbordskommoderting og en løs benkeplate som ligger oppå. Og jeg er egentlig ganske fornøyd med pulten. I disse skuffene på denne siden så har jeg bare skrivesaker og sånne ting. På andre siden så har jeg en del sminke. På pulten så har jeg bare en sånn sorterer-ting som jeg har kjøpt på IKEA med masse forskjellige av disse små tingene i. Så har jeg speil jeg har kjøpt på Fretex som jeg bare er kjempeglad i. For det er så stort og stødig, og det bare tar seg veldig fint ut på pulten som en sånn sminkespeil. På toppen der så står det en skilpadde, en Friends coaster, en Keep Calm and Come to Newcastle coaster, og en sånn panda-ting med litt sånne charity-armbånd som jeg har kjøpt fra en charity som heter Help Harry Help Others. Og så i det hjørnet her så er det litt sånn rotete enda, for jeg har ikke helt funnet ut hva jeg skal gjøre med alt sammen. Det er litt skrivebøker og sånne ting. Kommoden med sminka mi har jeg satt i hjørnet her med bare den lys-X-en jeg fikk av Guro på. Så står det også Pepsi-flaska med navnet mitt på, for jeg er så... Eller ikke Pepsi, Cola Zero. For jeg synes det er så kult at jeg endelig fant en med navnet mitt. Det er en stund siden jeg fant den nå, da. Men den står bare der som pynt, og så har jeg sminkekostene mine og sminkesvampene mine stående oppå. Sminka mi er jo i den kommoden her. Den har jeg vist dere et par ganger før, så jeg går ikke noe i detalj der. I vindueskarmen så har jeg bamse og en panda-kosedyr som sitter sånn i hjørnet der. Så har jeg neglelakk, for jeg får ikke plass til alle neglelakken min i neglelakkstativet mitt. Så her står alle de L'Oreal-neglelakkene som jeg er så glad i, pluss et par andre bak der. Jeg har også en panda-kosedyr her, og en sånn panda-nøkkelring, og en bamse som jeg fikk i bursdaggave av Lily og Camilla mens jeg bodde i Newcastle. Og i hjørnet på vindueskarmen så står da Life is what happens to you while you're busy making other plans, som er et av favorittordtakene mine, så det skiltet vil jeg gjerne ha fremme. I vinduet så har jeg også kjøpt noen sånne lys på rusta, som bare henger over gardina mi, og så er da kontakta ned på siden her, sånn at jeg kan plugge dem hvis jeg vil ha lys i dem. Så har jeg Mickey Mouse-bildet mitt fra Fretex, som jeg er kjempeglad i. Så kommer neglelakkstativet mitt, som så veldig skjevt ut når jeg så det fra denne vinkelen her, men det henger rett, jeg lover. Så har jeg en NCIS-cover til den gamle telefonen min, og en panda-lommebok. På den andre veggen så har jeg to sånne ordtaksbilder, og det store, jeg kaller det sminkebildet mitt fra IKEA, men det er mest bare for at hun har på seg leppestift, men jeg synes det her er så utrolig kult bilde, og det er så fargerikt, og det gir så mye liv til rommet mitt. Så har jeg minnetavla som jeg og Guro lagde i fjor sommer, mener jeg det var, med bare masse bilder og kort og billetter og sånn fra i fjor sommer. Og så har vi da senga mi da, som står nå langs den lange veggen, med bare en hel haug med puter oppi, og et pandakosedyr selvfølgelig. Ved siden av senga mi så har jeg nattbordet mitt. Dette er Lennart, som jeg kjøpte meg på IKEA når jeg var der sist. Det er Guro som har satt den sammen. Jeg har også en vifte fra jobben, altså lampemagasinet. Og bak der så står også nattbordslampa mi, som også er fra jobben. Og i nattbordskuffene så har jeg bare noen bøker, noen skrivesaker og litt sånn forskjellige ting. Hvis dere har lyst til å se en sånn nattbordstour-ting, så kan dere godt legge inn en kommentar, og så kan jeg godt filme det. Jeg har også en vifte stående på den terskelen, skammeren, som jeg sitter på når jeg sminker meg sånn her inne. Bare at
Som regel så blir den brukt så jeg får vifta på meg om natta. Så kommer vi til andre hjørnet. Der står skapet mitt, der jeg bare har klærne mine. På toppen så er det litt sånn rot med ting jeg ikke helt vet hvor jeg skal ha en, så jeg bare har det da oppå skapet. Den blå posen dere ser der, er der vi sparer på MT-sen våre, sånn at vi kan filme produkter vi har brukt opp videoer. Så har vi veggen bak døra. Her har jeg to kart. Det nederste kartet er over Praha. Det andre er et sånt over verden, der jeg setter rosa små post-it-lapper på de landene jeg har besøkt. Her har jeg egentlig et bilde av meg og Guro hengende, men Guro har da hengt et annet bilde over. Tydeligvis var det sensur med i bildet her. Og så har jeg bokhylla mi. På toppen så har jeg bare alle parfymene mine. Jeg har et sånt litt sånn vintage-looking smykkestativ, men jeg bruker ikke smykker, så jeg bare har det som pynt. Her står Fleur de Force-boka mi og Love Tanya-boka mi, som jeg bare hadde lyst til å stille ut litt, fordi at jeg synes de er så utrolig fine. Så har jeg en liten sånn kurv med litt forskjellige ting i. Dette er faktisk sparebørse. De er utrolig kule. De fikk vi av tanta våres til jul et år. Den krukka her har jeg fått fra Fretex. Den fikk jeg i gave av Guro en gang. Og jeg bare synes den er så utrolig søt. Oppi der så har jeg bare hårstrikker. Så har jeg duftlys selvfølgelig, og så i hylla her så har jeg tomme glossybokser, litt bøker og Charmed alle sesongene. Neste hylla er litt sånn rotete, fordi at der har jeg litt sånn skolebøker, jeg har litt Westlife-DVD-er og alle sånne viktige papirer. Og i nederste hylla så har jeg Guro bare litt sånn felles permer med huspapirer og av den type papirer da. På døra mi så har jeg hengt to sånne over døra kroker, og der har jeg, på det ene her så har jeg litt vesker og skjerf, og på den andre så henger ukulelen min som jeg begynte å spille i Newcastle, treningsskoene mine og noen sånne strikka jakker. Det her var da altså hvordan rommet mitt har blitt etter at jeg har gjort om. Husk å sjekke ut videoen til Laila igjen, den er linka under her. Og så får dere bare ha en veldig fin dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!